Ta i sete brotpettene og minnene sammen, så kommer en hund da. Ta dyrast av i ått. Tøyen. Og i det jeg teker det med 8 minutter og kommer sjonsene. Er det morgen med oppa 31 minutter. Jeg vasker mer og kjer meg klaren til dagen oppa 8,5 minutter. 8,5 timer til samme sprukter jeg bor etter lyften. 6,8 dier så gjerne. Stå og pisse i et vese. Og 6,8 dier så gjerne. Torit. 6 minutter er langt tid at du bare skal løye en kåpabukse. Men i minsta läge sparade jag 4 minuter till havnartan dig. Ta i hejskont. Det här är vi inte mer.